Fala. Tør du å følge din egen stemme? Følge den lille stemmen inni deg, som sier at du kanskje skal noe som er større enn det du gjør nå. At det er kanskje noe som venter på deg der ute. At kanskje ting skulle vært annerledes, bedre, større. At det er noe, det er en tomhet i deg som skriker etter påfyll. Men at du kanskje lar deg begrense av den rasjonaliserende ideen om at det er så mange viktige ting du må fikse først, for du må passe på å ha en økonomisituasjon som er bra. Du må passe på å ha jobb, så du vet at pengene kommer inn. Du må passe på å ha et bra hjem. Du må passe på at alle rundt deg har at du fyller alle forventninger av deg, sånn at ikke du er dårlig, og at alle kan akseptere at du er god nok. Og at du har fått den rette kjæresten, eller at du blir nok sett på av det motsatte kjønn, osv. Så du prøver å hige etter alle disse tingene som du opplever som viktig. Før du eventuelt kan se på hva du egentlig vil gjøre. Det er akkurat som vi spiller dette. Vi pleier å snakke om det som monopol. Dette fantastiske spillet som vi spiller. Med at vi helt fra fødselen av så blir vi opplært til hvor viktig det er å spille monopol. At vi skal gå på skole, få oss karriere, tjene penger, komme oss opp og fram. Og jobbe for fellesskapet. Og når vi har vært flinke nok i nok år, så blir vi pensjonist. Og da skal fellesskapet betale oss tilbake med å gi oss friheten vår tilbake. Som vi ga bort først, for å få frihet etterpå. Skjønner du at det er noe som ikke stemmer i den der? Den ideen om at vi liksom automatisk skal være slaver til et system. Og at systemet har en intensjon om å ta vare på oss. Men det har ikke det. Intensjonen totalt sett, i større perspektiv for samfunnet, er ikke å ta vare på menneskene, men det er å holde menneskene i sjakk, sånn at de fortsetter å generere verdi for de som sitter på toppen. Og det systemet fungerer såpass bra at nok mennesker sover i det systemet og syns at det er greit. Samtidig som det er veldig veldig mange som har det veldig vanskelig å skjønne, kjenne på at det ikke er riktig, men de går med på det, for de har ikke noen bedre løsning. Fordi løsningen som aldri kom ut av det systemet, er når det systemet er basert på frykt om at det er for lite ressurser. Systemet er bygd opp på én grunnleggende idé, og det er at det er for lite ressurser. Til at du ikke kan være en del av systemet. Og så lenge nok mennesker tror på det, så vil systemet alltid ha den kontrollen over deg. Og da vil det være veldig, veldig skummelt å tørre å velge noe annet. De som ofte tør å velge noe annet, gjør det enten for å bevise systemet at de skal få det til sjøl, eller at de har en opplevelse av noe som er større. Men så vet de kanskje ikke helt hvor de skal gjøre av seg, meg inklusiv. Men at de ønsker allikevel så har den opplevelsen av noe større vært så viktig at du kan ikke stenge den døra når du har sett utenfor samfunnet og sett at å ja! Det er jo sånn det er! Når du åpner den døra inn til en større verden, så kan aldri igjen det systemet den tryggheten i penger og samfunnet kan aldri gi deg den komforten som du før hadde med å lene deg på det. Og jo mer du får sånne opplevelser, og jo mer du tør å ta litt sjansen på å stole på de, jo lettere blir det å velge sin egen vei og høre på den stemmen som bare blir sterkere og sterkere jo mer du hører på den stemmen. Den stemmen er deg. Den større versjonen av deg sjøl.
som vil gjennom og vil guide deg, vil lede deg. Jeg pleier å si at den stemmen, den indre stemmen, den alltid stille. Det den som snakker lavest. Og den som aldri på noen måte trenger å rasjonalisere sannheten. Tenk deg da, sannheten, den virkelige sannheten, den har ingen behov for å bevise noe som helst. For å forsvare noe som helst. Eller demonstrere noe som helst. For sannheten, på det høyeste nivå, den jo bare sann. Men det når med tankene våre, vi holder fast i noe for det er litt skummelt, så vil vi heller holde på noe trygt. Når vi egentlig da vet at vi skal noe annet, så trenger hodet å rasjonalisere alle grunnene til at vi skal fortsette å holde fast i det. Som vi føler er litt tryggere, fordi det er respektert av andre, for eksempel. Eller det er mer akseptert, da, generelt. Og du slipper å kjenne på den følelsen av kanskje å bli utstøtt eller ekskludert fra systemet. Tenk når du ikke gir vekk all kraften din til dette systemet, så har du den kraften selv til å manifestere din verden. Jorda skapt på en sånn måte at det ingenting som for lite av. Det en illusion å tro på at det mangler noe som helst i denne verden. Det derfor systemet har makt over deg. Fordi du fortsetter å tro på at det for lite av noe. Hvis du følger hjertet, følger din vei, og stoler på det, og tar imot det som kommer av frykt og problemer som du må kjenne på, håndtere og respektere, så vil du oppleve igjen og igjen og igjen at moder jord, universet, alt, her kun for å hjelpe deg. Kun for å hjelpe deg. Og du kan også velge å se på det, alle situasjoner på den måten. At alt som skjer, enten det bra eller vanskelig, her for å hjelpe deg å se mer av hvem du Hvis noe urettferdig, noe vanskelig, noe tungt skjer deg, så det du som velger om du vil lære av det, åpne det, eller om du skal skylde på det og gi vekk energien din til et problem. Men når du kan ta imot problemet, respektere problemet, møte problemet, så kan du vokse på det. Og sånn sett kan du også se på det med systemet. Som det veldig mange som våkner til den her konspirasjonen om at systemet her, og det ondsinnet. Ja, kanskje det ondsinnet i den forstanden da. At det vil misbruke deg. Men det fortsatt din invitasjon til å møte deg selv og ta ansvar for hvem du. Det helt greit å være sint på systemet, for det det mange som og det har grunn til å være sint. Men forstå at det sinnet i en fase før healingen kommer, når du tør og klar til å møte deg selv, og da transformeres du. Og litt etter litt frigjør du deg selv fra alle lenkene. Som systemet, som familie, som alle forventninger og så videre har på deg. Og da opplever du også at det jo bare kjærlighet. Jeg håper du klarer litt etter litt å følge din vei. Det er derfor du her. God reise.